La oss sjekke melkeproteinet. Ja. En fellingsreaksjon. Fellingsreaksjon, hva vil vi felle ut her da? Da vil jeg felle ut egentlig det samme som skjer i magesekken. Hvis du tenner deg gassbrenneren. Ja. Altså, i all melk er det, eller de fleste matvarer, er det proteiner. Nå vil jeg varme den opp. Nå var den romtemperert, noen 20 grader. 50 grader, cirka. Så setter vi til eddiksyre. Ja, får det syrt. Ja, så sprekker melken. Da feller vi ut kaseinet. Og så egentlig mysen også. Skal vi lage blå knapper? Det kan vi jo. Ja, kom an. Kult med blå knapper. Blå melk. Det var jo en artig farge da. Ja, det er det jeg holder. Uten termometer så vil jeg anta at når den begynner å røyke, så er den 50 grader. Ja. Nå tror jeg melken er bortimot så varm som den skal være. Ja, men da hiver jeg litt ned i litt eddik. Ja. Ja, liten sånn batch, sånn. Ja. Skjer det noe nede der? Litt til. Ja, du ser på skjermen. Ja, der kommer det. Ja, der kommer det. Der kommer det. Se her, se her. Ja. Der, der. Pøs, der. Pøs på litt til. Der, se her. Ja, der har du det. Der har jeg felt det ut. Ja. Nå skal jeg ta og forme det som en flat leiv. Så tar jeg den av. Ja. Og så klemmer jeg. Hvis du tar vekk begge glasset, vent litt. Så klemmer jeg bare ut. Egentlig klemmer jeg ut mysen. Ja. Så står jeg igjen med ren kasin. Ja. Så kjevler jeg det. Nå er det sånn gummiaktig, ganske stilig. Ja, det er jo sånn. Ja, det har vi nå. Se her, kult. Dette var faktisk sånn de lagde knapper i gamle dager, før plasten kom. Se her. For at disse, nå er de bløte, ja, myke, de må herdes. Og da må de ligge i 2 døgn. Eksempelvis i formalin, ja, eller det kan ligge sprit også. Her er det ferdige knapper. Det er kvide. Det er labfrakk-knapper. Ja. 2 til deg. Takk skal du ha. 2 til meg. Og dette er jo herda kasin. Ja, og det er, kult. Det er jo hardt som plastikk. Ja da. Og, så dette er måten å lage knapper i gamle dager. Ja. Yes.